Velkommen til en ny utgave av Henriksen og Selle. Og i dag så har vi med oss Ole Jakob Prebensen. Du skal få lov å presentere deg selv. Ja, som sagt, jeg heter Ole Jakob Prebensen, sitter i bystyret for konservativt i Kristiansand, fylkesleder og også sentralstyremedlem i partiet. Hjertelig velkommen til oss, og som alltid, Erik Selle. Og som alle kan legge merke til, vi befinner oss absolutt ikke der vi vanligvis pleier å være. Så vi håper alt skal fungere helt utmerket. Og liker det du hører, er du enig med oss eller er du uenig med oss, så kommenterer du, liker, deler eller sender oss en mail som du finner på nettsiden vår konservativt.no. Har du da lyst til å være med på laget og utgjøre en forskjell, så går du inn på konservativt.no og bli medlem. Har du lyst til å støtte oss med en liten pengesum, enten om det er til podcasten eller andre politiske tiltak vi har, så kan du også gjøre det på nettsiden vår. I tillegg så får du disse fantastiske kaffekoppene vi selger i nettbutikken vår, som du også finner på konservativt.no. De er i bruk hver dag, i så fall hos meg og flere andre i partiet. Så gå ikke glipp av en skikkelig god kopp kaffe og en kopp som forteller hva vi står for. Og i dag så kommer vi ikke helt utenom Israel. Vi kommer heller ikke utenom det som foregikk i høringskomiteen på Stortinget i dag. Og det er så store temaer at vi har valgt å bare forholde oss til disse to temaene her nå i kveld. Og først ut så hadde jeg tenkt å lese litt grann fra en artikkel Ole Jakob hadde som innlegg i Fædrelandsvennen. Israel og folkemord. Israels framferd i Gaza blir i flere debattinnlegg i Fædrelandsvennen og i sosiale medier beskrevet som folkemord. Glemt er tydeligvis Hamas og deres barbariske handlinger 7. oktober. Så hva da med Israels bombing i Gaza? Og så vil jeg at dere andre går inn og leser dette her på Fædrelandsvennen. Vi skal legge linken til artikkelen under videoen. Når den tid kommer. Men Ole Jakob, hva er det? Du er brennende for Israel, det vet jeg. Og nå fikk du bare nok. Hva er det som gjorde at denne artikkelen bare, nå må vi si ifra at det her går ikke lenger? Ja, Tom, det som står i ingressen på leserinnlegget handler jo om det som skjedde 7. oktober, nemlig hva Hamas gjorde. En historisk barbarisk handling må vi kunne påstå. Nå ser vi at ting forandrer seg. Israel nå i skuddlinjen, rett og slett. Og det går rett og slett på bruk av ord som ikke hører hjemme noe sted. Et folkemord defineres i FN-konvensjonen, Genève-konvensjonen og den norske Stortinget har definert begrepet. Og det er da et folkemord som et tilfelle av drap, andre spesifiserte voldsholdninger, er begått i den hensikt å ødelegge det helt eller delvis en nasjonal, etnisk, rasemessig eller religiøs gruppe som sådan. Og da ligger det til grunn intensjonen om å ødelegge. Og ser man litt grann formelt på dette her, så er dette med intensjonen, det er jo Hamas sin intensjon om å drepe jøder, som er det fundamentale i hele den konflikten og den krigen som nå pågår. Hamas-leder Ghazi Hamad har jo beskrevet det at vi skal gjenta 7. oktober igjen og igjen til Israel er utslettet. Og det er rett og slett en oppfordring til folkemord. Det Israel gjør er jo at de har brukt, og det mener jeg lytterne må tenke litt over, de har brukt 3 uker før de da rykker inn i Gaza, og det handler jo ikke om at israelerne er blodtørstige folkemordere. Kravet her er jo fra Israels side når de går til motangrep, at de skal gjøre alt de kan for å minimere skaden på sivile. Folkeretten er klinkende klar på dette. Hvis bombingen som Israel nå foretar er det man kaller forholdsmessig, og de gjør det de kan overfor sivilbefolkningen, advarsler, flygelblad, telefonsamtaler og så videre, for å forhindre skade på sivile, så følger de faktisk krigens regler. Og jeg er sikker vi kommer inn på hva Arne Willi Dahl, en tidligere generaladvokat i Forsvaret, har sagt, men hensikten med folkeretten er jo at begrepet som brukes der er for omfattende.
Altså at man bevisst foretar en handling hvor bombing av mål, i den hensikt da, som jeg sa innledningsvis, og en intensjon om å ødelegge, og det er jo ikke akkurat det Israel har på med. Det er forferdelig at mange sivile går tapt. Hvor mange av dette Hamas står for, det kommer ikke fram i norsk press i alle fall. Jeg hadde jo en artikkel her i, var vel i går, hvor de anklaget Israel for å skyte på den rømningsveien som de selv klarer å opprette. Så det skal de sikkert komme tilbake til. Men utgangspunktet for min artikkel er at mange politikere, gruppeledere i bystyret Kristiansand, skriver på sin vegg på Facebook folkemordet som Israel holder på med, og dette er rett og slett hårreisende. Ikke sant? Ja. Og det er jo så bra, fordi at dette skaper debatt, ikke minst om hva som er fakta, hva som er sannhet, og så videre. Og jeg skal vise dere et bilde, og så har jeg lyst til å Erik fortelle litt mer rundt bakgrunnen, from the river to the sea, nå etterpå. Og dette er da fra en butikk i Oslo. Og vi er tilbake der vi var før første og andre verdenskrig. You are not welcome if you support Israel. Og free Palestine. Og vi er tilbake i en tid, som vi sa under utdanningen på skolen. Aldri mer. Aldri mer var et slagord vi aldri, altså alle, så for min generasjon, tok til hjertet når det gjaldt Holocaust. Men nå er vi der igjen. Og Erik, fortell litt mer om bakgrunnen til konflikten, og ikke minst det man går rundt i gaten og roper fra venstre radisene. Ja, det er jo en gammel historie i ny klesdrakt, og det vi har sett i de vestlige hovedsteder og byer etter 7. oktober, det er ganske sjokkerende. Det er fascistene marsjerer igjen i gatene. Jødehatet er i full blomst igjen. Det var ikke mye som skulle til. Og det sjokkerende som folk bør tenke over, det er jo at jødehatet eksploderte etter at jødene var eksponert for den verste massakren i manns minne. Det har aldri før blitt drept så mange jøder på en dag siden Holocaust. Og jeg har skrevet en artikkel nå som kommer blant annet i dagen, hvor jeg skriver litt om dette her. Israel ble jo tatt veldig på sengen, og det er, tror jeg, delvis fordi Hamas justerte litt på ordlyden i charteret for noen år siden, og har lagt veldig lavt det siste året, mens Islamic Jihad har skutt raketter inn i Israel. Så angrep de, som i 1973, Jom Kippur-krigen, på en av Israels absolutt helligste dager. Og charteret til Hamas sin målsetning, det er å drepe jøder og fjerne Israel fra kartet. Det er målsetningen deres. De har ingen målsetning om en tostatsløsning. De har ingen målsetning om fredelig sameksistens. De sier i sitt charter at dette er en religiøs krig, og de sier at det hellige land er vakfland. Det betyr i islamsk teologi at et territorie som en gang har vært under muslimsk styre, alltid er muslimsk territorie som de plikter å ta tilbake. Som vi vet, så lå hele Midtøsten, alle de nasjonene som ligger i Levanten i dag, var jo under ottomanske styre i hundrevis av år. Og det som skjedde den 7. oktober, det var jo simpelthen at Hamas viser at de mener alvor med sitt charter. Vi har et nasjonalt traume i Norge, hvor 22. juli ble 77 flotte ungdommer drept av en
terrorist. 7. oktober opplevde Israel 260 pluss unge voksne ble drept, ble kidnappet til Gaza. Og de ble ikke bare drept, men de ble, kvinner ble voldtatt på likene til sine venner. Mennesker ble torturert, og i tillegg så var det alle disse grusomhetene som skjedde i kibbutzene langs grensen her. Så skulle man tro at med kampen mot IS bak oss, det vi ser av Boko Haram i Nord-Nigeria, skulle gi mennesker som bor i Vesten en felles forståelse av at vi måtte bekjempe IS, og vi må bekjempe Hamas. Men i stedet for så ser vi venstresidens politiske ledelse sammen med ekstreme innvandrere trampe rundt i gatene i Vesten og rope «Palestine shall be free from the river to the sea». Og det kampropet, det burde være forbudt. Det burde utløse hatparagrafen. Når man roper «Fri Palestina fra elven til havet», så tilsynliggjør det at man ønsker å bygge en stat på ruinene av Israel. Man ønsker å bygge opp under folkemordet mot Israel, og man ønsker staten Israel fjernet. At man får lov til å rope det i gatene, at det blir lov å arrangere, gjennomføre arrangement, hvor man vet at ikke bare blir det ropt, men det står på plakater uten at politiet griper inn, med den hatparagrafen som vi har fått i straffeloven, så viser jo det vår advarsel mot den loven, at det er en politisk lov som anvendes politisk selektivt. Israel har ikke noe annet valg. Tostatsløsningen er død. Den ble tatt livet av den 7. oktober. Og befolkningen i Sør-Israel som har bodd, husk på at Israel, de har utnyttet hver millimeter av landet. Det er landbruksområder som ligger helt inntil grensen på Gaza. Og disse menneskene har bodd noen hundre meter fra en dødelig fiende, i visshet om at de var trygge. Den vissheten har de ikke lenger, og det er ingen stat i verden som kan tillate en aktør som Hamas å overleve etter dette. Så har du den situasjonen. I tillegg så er det altså et ukjent, men tentativt 250 gisler i Gaza, og vi så bilder av hvordan sivilbefolkningen deltok i mishandlingen av disse gisler. Vi vet det var massevoldtekter, vi så likskjending, vi så innvandrere, folk fra Thailand som jobber i landbrukssektoren, som ble mishandlet. Og de grusomhetene, de bestialitetene som Hamas utførte, det, jeg tror nesten ikke vi så det knapt fra IS en gang. Så bruker da Hamas sivile som skjold. De gjør sykehus og skoler og sivile bygg til legitime militære mål. Hovedkvarteret er under Shifa-sykehuset i Gaza. UNRWA-skolene brukes som operasjonsområder og lager. Og det er ingen som, det er ikke en her i verden som går til så drastiske skritt for å beskytte motstanderens sivilbefolkning. Så vi har en situasjon hvor Hamas systematisk slakter sivilbefolkningen i Israel, og så systematisk offrer sin egen sivilbefolkning i stedet for å bygge bomberom. De visste at Israel ville måtte reagere. De visste at ikke et land i verden ville la dette gå ustraffet. De har kilometer på mil med godt beskyttede tunneller. Hele sivilbefolkningen i Gaza burde vært ned i 9 tunneller nå, og Hamas burde vært på toppen og kjempet. I stedet for så er det motsatt. Og Israel begår ikke noe folkerettslig brudd når de nå bekjemper Hamas. Vi hører
fra nødhjelpsindustrien at det var folkerettslig brudd at Israel ville prøve å forflytte og oppfordre befolkningen i Nord-Gaza til å forflytte seg ned mot grensen til Egypt, og da var heldigvis Cecilie Hellestveit på ballen og sa at det ikke bare en rett, men det en plikt man nærmest har til å beskytte sivilbefolkningen. Og nettopp den plikten har Israel vist at de forsøker å gjøre. De har nå opprettet en korridor for at sivile skal få komme sørover, for åpenbart brohodet til Hamas rundt Gaza City og i nordre del. Og Hamas har selv hindret sivilbefolkningen å ta seg ut av de områdene hvor de vet at Israel må slå til, for Israel vet hvor de er. Og når man da hører i Vesten at, som Ole Jakob helt riktig påpeker og har skrevet en artikkel om, at det er grusomt at sivile dør i krig. Altså, krig er grusomt. Man må prøve å unngå krig så langt det mulig. Men det altså ikke folkerettsbrudd bare fordi at sivile dør når Israel forsvarer seg. Jeg har ikke sett Palestina-komiteen og resolusjoner i FN når det har vært andre store lidelser i denne regionen, på samme måte som det utløser et raseri, åpenbart når Israel så frekk å forsvare seg. Men Israel vil ikke overleve som nasjonalstat hvis ikke Hamas nå blir fjernet. Og det man skal legge merke til, det at når røyken legger seg og Israel har fjernet Hamas, så vil den arabiske verden trekke et lettelsens sukk. Og det vil, den som gladest for det, det Mahmoud Abbas oppe i Ramallah, som tapte valget mot Hamas i 2007. Og hvorfor det ikke noen politiske partier i Gaza? Har noen lurt på det? Fordi Hamas begynte å kaste fatafolk ut av hustak og torturerte dem, så de rømte Gaza hele gjengen. Så du faktisk ikke Palestina-venn hvis du i dag går og roper fri Palestina fra elven til havet. Du ikke Palestina-venn hvis du i dag roper og stiller krav som gjør at Hamas kan beskytte seg og dra ut denne krigen. Fordi det ikke mulig for noen at Hamas eksisterer når denne krigen over. Og så enkelt det. Og det en skandale at Norge ikke tydelig på dette. Det dette som grunnleggende folkerett. Det dette som grunnleggende krigens orden. Og alt hat i verden, all fortvilelse som vi alle deler over sivile som lider og dør, det ansvaret ligger faktisk på Hamas. Og vi diskuterte jo dette litt i forrige podcast også, der vi ramsa opp Norge sammen med Nord-Korea, Kina og en del andre land som vi ofte ikke vil identifiseres med når det gjaldt FNs resolusjon, der Norge gikk inn og støtta Palestina. Og igjen, altså dette her minner meg rett og slett om at vi tilbake. Vi tilbake langt i tid, og Ole Jakob, i bystyret deres, så klarte du å få et minutt stillhet, gjorde du ikke? Jo, vi startet en ny bystyre med et minutt stillhet over den terroren som nå skjer i kallet Midtøsten. Det kom nok litt overraskende på veldig mange at det ble godtatt, men det var vel det som også var intensjonen fra vår side, å nettopp sette søkelyset på akkurat den biten her, for det det barbariet som foregått der nede nå, det skal man lete lenge etter. Muligens dette skjedde i Rwanda i 94, men utover det så kjenner jeg ikke til noe tilsvarende. Nettet florerer av historier, og det er helt skremmende. Jeg vil bare nevne veldig kort en liten sak som kan være av interesse, som det er ikke sikkert alle har fått med seg. Altså, Egypt med Al-Sisi der nede, de har satt opp militære styrker opp mot Gaza, og det ikke for å forsvare seg for israelsk angrep, det altså for å hindre Hamas-terroristene å komme inn i Sinai. Og stiller man spørsmål og snur litt på dette her, hvor mange land det som ønsker
Hamas-krigerne inn i sin territorie. Null. Altså, nå tenker vi da på arabiske land. Så fragen som Al-Sisi ser er jo at Hamas-krigerne skal flykte ut gjennom grenseovergangen til Egypt, hvis de klarer det, og blande seg da med andre terrorister som da finnes på sine halvøya, blant annet Al-Qaida og ISIS. Så dette er jo ikke bare Hamas er jo ikke bare en trussel overfor Israel, men det er faktisk, slik Al-Sisi ser det, også en trussel mot Egypt. Kommer sjelden fram i norsk media, om i det hele tatt de gjør det. Så det er utrolig mange forhold som vi kan snakke om når det gjelder dette, men jeg er veldig opptatt av dette med hva sier folkeretten om de angrepene som Hamas foretok, og det motsvaret som nå Israel kommer med. Og det er ingen tvil om hvor ansvar ligger her. Veldig kort kan jeg også nevne dette med siviles rettigheter. Vi vet at Hamas bruker sivilister som skjold, og Israel har brukt alle midler for å informere sivilbefolkningen om at nå kommer det angrep på bygninger og i områder. Så vet vi også det at dersom sivilbefolkningen, sivile i Gaza, ikke etterkommer forespørselen fra Israel, så kan de kan miste retten under beskyttelsen i folkeretten og bli betraktet som militærpersonell. Det samme gjelder da når Hamas nekter de å dra fra trekke server langs de åpne rutene som har vært og eksisterer den dagen i dag, så er det altså ikke FN sitt ansvar, som Hamas påstår, å ta vare på de sivile. Det er Hamas sitt eget ansvar, noe de bryr seg katt om. Så vi må få litt balanse i norsk media, men det ser vi veldig tydelig at det eksisterer ikke. Nå er det slutt. Ja, altså en annen ting er jo at det er jo en totalt manglende kritisk distanse i norske medier. Altså når de siterer dødstall og skadetall fra Gaza i dag, så henviser jeg tidlig til helsemyndighetene i Gaza. Myndighetene i Gaza er Hamas. Sånn at, og vi så jo det når Israel ble beskyldt for å treffe sykehuset, og det kom ut 500 døde. Vel, vi har aldri sett de 500 døde, og så viser det seg at det er en islamic jihad-rakett som går feil og eksploderer på parkeringsplassen på utsiden. Altså, vi har jo så mye på en måte verifiserte data på hvor falsk disse nyhetene er. Altså, det minner meg jo om dekningen fra 2006, Libanon-krigen, hvor Fredrik Grøsvik rapporterte fra libanesisk side i krigen, og jeg satt de første kveld og lurte på hvordan kan du få til det, og så etter hvert så kommer det frem at han var på organisert tur med Hizbollah og rapporterte. Ikke sant? Så det er jo de redaktørstyrte mediene er jo ikke lenger til å stole på i det hele tatt. Og som sagt, Israel er den mest moralske hæren i hele verden. De sender sms'er til folk i sivile bygninger før de angriper, for at de skal få komme seg i trygghet. De har institusjonalisert det som heter roof knocking, altså at de sender en tom rakett på taket, sånn at det blir lyd og støy og trykk, så folk skjønner at neste gang så kommer raketten på ordentlig, så de kan komme seg ut. Vi har jo verifisert videoer hvor vi ser Hamas Islamic Jihad drive rakettutskytning med kvinner, barn og sivile stående rundt utskytningsrampen. Vel vitende om at det kommer et svar fra Israel rimelig prompte. Så den kyniske håndteringen av egen sivilbefolkning, det er ikke noe vi i Vesten klarer å ta inn over oss, for det er så fjernt fra oss at man klarer nesten ikke tro det er sant. Og da blir vi har 30-tallet på nytt i gatene, fascistene går i gatene. I Los Angeles ble en mann nå drept
av såkalte palestinavenner. I Oslo så det store politistyrker for å sikre den ene MIF-markeringen til støtte for Israel, ikke til støtte for menneskers lidelse, men for støtte til Israels rett til selvforsvar, som alle sier at de har, men når de utfører den, så skal de plutselig stoppe med det. Jeg har ikke sett noen store voldelige trusler mot Palestina-komiteens arrangementer, simpelthen fordi at det er ikke der vold sitter. Vold sitter nå. Jøder livene redde. Det var ikke så mange dager etter dette skjedde før de første jødene i Norge flyttet hjemmefra til hemmelig adresse. Jødiske barn fikk politisikring på skolen. Der er jøder som er i Israel som ikke vil uttale seg fordi de har familie i Norge, for de tør ikke. Jeg får telefoner fra mennesker som støtter Israels rett til selvforsvar, men de tør ikke lenger møte på markeringer til støtte for Israel. Jeg husker tilbake i 2009 da jeg arrangerte den store pro-Israel-markeringen denne gangen. Da var det en mann som fikk armen brukket på fire steder på vei ned til Oslo S etterpå, for han gikk med et Israel-flagg fra markeringen på seg. En kjent lokalpolitiker som ble slått ned og fikk hjernerystelse, han sendte meg tekstmelding og sa at jeg støtter Israel helhjertet, men jeg tåler ikke et slag til i hodet, så jeg holder meg hjemme neste gang det en Israel-markering med israelske flagg. Tom viste akkurat bildet fra butikkvindu i Oslo. Altså, dette fascisme i våre gater, som roper på jødenes utryddelse, og som bruker vold mot de som i dag truer eller støtter Israel. Det en veldig alvorlig situasjon, og det veldig alvorlig at ikke vi har et mediekorps og en politisk ledelse i landet som tar et veldig tydelig oppgjør med dette. Men altså, problemet med det blir jo rett og slett bare å se på huset som Arbeiderpartiet har i Oslo, der Palestina-flagget veier og så videre. Det samme ser vi også andre steder, med at volden bare øker og øker. Og i det så jeg får hele tiden tilbake er Israel en okkupasjonsmakt? Og Ole Jakob, det stemmer jo ikke det. Nei, altså, det grunnleggende problemet her er jo det at det brukes to ord. Det er okkupasjon og det er blokade. Folk bør snart få vite at blokaden, den såkalte blokaden, det eksisterer i Gaza. Israel trakk seg ut Bar al-Sharon i 2005 under høylytte protester fra israelerne selv. La tilbake igjen 3000 drivhus, var det vel, som plutselig ble røsket opp i rota, og alt som falt av vannkabler der er nå brukt raketter mot Israel selv. Så det grunnleggende problemet her skyldes jo ikke det såkalt okkupasjon av land. Altså, Israel har folkerettslig krav på både Gaza, det vi i dag kjenner som Israel, Judea og Samaria også, folk vil kalle det Vestbredden. Dette er samme rettighetene som Syria, Irak eller Mesopotamia på den tiden, og til slutt Libanon fikk under San Remo i 1920. Dette er bekreftet av Folkeforbundet for gjengen til FN i 22. Det er bekreftet i 45 gjennom artikkel 80 og så videre. Så når man stiller spørsmål om rettmessig land, og snakker om 1967-grenser, så blir det litt galt, for 67-grensene var jo ingen grenser. Dette var jo en våpenhvilelinje som kom fra første uavhengighetskrigen, som nå blir da, for nå er vi jo inne i den andre, og så videre. Så folkeretten og propagandaen som sviver her, det går om hverandre. Så med det som Erik sier, tankegangen på hvordan ting skjer er helt forskjellig. Jeg vil bare nevne et par ting. Man snakker om, Erik nevner Boko Haram, altså vi har Nagorno-Karabakh, hva skjer der? Hva med de 360 millioner forfulgte kristne med Irans behandling av kvinner? Hvor er kvinnefronten?
Hva med Tyrkia opp mot Kurdistan? Og hva med Assad i Syria? Jeg har enda ikke sett noen protester. 9000 som står foran Stortinget og forandrer deres som fordrer deres krav. Så ikke kjenner jeg til noen kommitté for Syria, Libanon eller Irak heller. Jeg kjenner kun til en Palestina-kommitté som da ønsker å nok en gang fjerne deler av det landet som Israel har fått. Og Israel har gjentatte ganger vært villig til å offre sitt land. Det er helt tilbake til Peel-kommisjonen, McDonald-kommisjonen, FNs splitt av landet, urettmessig sådan i 47 og 2000 og 2008 og så videre. Så dette her er rett og slett blitt en av de største løgnindustriene som nå finnes. Men det er helt rett å bare punktere det Ole Jakob sier. Altså, det foreligger ingen okkupasjon. Når Hamas snakker om okkupasjon, så snakker de om det jeg sa i sted, om hele Israel. Israels eksistens er en okkupasjon i deres termer. Det foreligger ingen okkupasjon. Da Israel tvangsflyttet jødene ut av Gaza i 2005, så var det et enormt landbruksområde som produserte jordbruksprodukter som ga gode eksportinntekter. Jødene som forlot Gush Katif for de andre områdene i Gaza gjorde alt de kunne for at alle araberne som jobbet hos dem skulle kunne overta disse og drive dem videre. Det ble bare rasert umiddelbart. Ingen befolkningsgruppe har fått så mye finansiell støtte per capita som den palestina-arabiske. De kunne i dag vært et Singapore eller et Dubai. Men i 2007 så valgte befolkningen Hamas, som da kjeppjaget Fatah ut av Gaza. Og hvis man hevder i fullt alvor at Israel har en blokade av Gaza, så må de jo spørre seg, hvor kommer all sementen fra, som de har bygget milevis? Hele Gazastripen er jo underminert av sementerte tunneller. De har sagt siden dag 1 at de har bare drivstoff til en dag. Nå er det snart 30 dager, og de har fremdeles drivstoff til en dag. Jeg har selv stått på Eretz grenseovergangen, hvor det står altså kilometer på kilometer med lastebiler og klar til å kjøre materiell inn til Gaza. Du kan hente opp enkelt på Google bilder av Gaza City Mall. Flotte bygninger, en flott kjøpesenter, og de sier at det er den største fengselet i verden. Da må det i tilfelle være det beste fengselet i verden. Jeg hørte Sissel Wold i NRK rapporterte fra en venn som bodde i Gaza, som hadde trukket sørover. Han kom fra øvre middelklasse, så han var ikke så vant til å være på flukt under kummerlige forhold. Ja vel, finnes det øvre middelklasse i Gaza? Det høres ut som om alle sitter og sulter der. Det er ingen som har misbrukt så mange anledninger til å få en bedre fremtid enn palestinaraberne. Og det er derfor kanskje en av grunnene til at Hamas gjorde dette nå, både tok de Israel på sengen, som Yom Kippur-krigen i 1973, hvor de angrep på en av Israels helligste dager. Men under president Trump, som ikke startet en eneste krig, men skapte fred overalt, han sørget for at de arabiske landene skrev under Abraham-avtalen med Israel, og nå var Saudi-Arabia og Israel like rundt hjørnet på å få verdenshistoriens første fredelige samarbeidsavtale mellom dem. Og det er klart, nå, det er jo et enormt vannskille fra Khartoum-erklæringen etter seksdagerskrigen, hvor den arabiske liga sa tre ganger nei, nei til forhandlinger med Israel, nei til fred med Israel, nei til anerkjennelse av Israel.
Nå anerkjenner de Israel, de ønsker fred med Israel, og ikke bare det, men de ser på Israel som en sikkerhetsgarantist i regionen for et terrorregime i Teheran. Og jeg synes det fantastisk oppmuntrende å se at den iranske befolkningen blir mer og mer frimodig og kommer ut med videoer på TikTok og andre steder, hvor de sier at det iranske folket står sammen med Israel. Det er ikke de som folk, det er regime, det er islamistregime i Teheran. Så Hamas begynner faktisk å stå ganske alene sammen med Hezbollah og de andre Iran-kontrollerte terrororganisasjonene, for de har ikke den arabiske liga i ryggen lenger. Og det burde jo interessere Palestina-komiteen og disse andre. Og igjen, dette, altså for meg, det skremmer meg veldig, fordi jeg har jo barn, og de kan ikke mene noe, de kan ikke si noe, og hvis de sier noe av det vi sier her nå på podcasten, så får de problemer i hverdagen sin. Og altså, dette er ille, så å si det sånn. Jeg begynner nå å forstå hvordan diktaturer, totalitære systemer kan innføres. Jeg begynner å se hvordan man bygger den type samfunn på hvordan folk oppfører seg nå om dagen. Og det som skremmer meg er at det er store deler av verden. Vi ser polariseringen bare øker. Og det bringer meg til siste spørsmålet som veldig mange har rundt dette temaet før vi går over til neste. Og det er, vil det bli storkrig i Midtøsten? Ja, altså, jeg kan begynne veldig kort på det. Nå var jo Nasrallah, sjefen for Hezbollah i Libanon, var jo på en stor konferanse. Han tørte ikke å stå frem selv da. Det var jo kanskje smart av han. Men han stod jo frem på fredag og lover dyrt og heldig at Israel skal tas. Men en litt forsiktig fremtoning som nok tilsier at Iran har vært på banen og sagt at nå ser vi hvordan dette går i Gaza, og det er vel ikke sikkert at det eksploderer. Men man vet ikke. Altså, vi må huske hva det endelige målet her, blant annet til Hamas, og det er islam. Profeter er deres forbilder, og Koranen deres grunnlov. Og som de skrev, så er det at Israel vil bestå helt inntil islam utsletter hele landet. Det står faktisk på side 1 i charteret deres. Så det som jeg er temmelig sikker på, det er at det kommer aldri til å bli to stater, eller tre stater som egentlig har snakket om, for Jordan var vel den første palestinske staten. I hvert fall var det det kongen av Jordan sa i 1982, at Jordan er Palestina. Så, men la det være som det. Det er veldig få som er interessert i historie, tydeligvis i Norge i dag, spesielt vår utenriksminister. Ja da, helt klart. Og det bringer meg videre til litt mer hjemlige forhold. For men Tom, la meg bare understreke et par ting før vi går videre. For det Ole Jakob er inne på der, det er veldig viktig. Kongen av Jordan sa helt frem til 1988 at Jordan er Palestina, og Palestina er Jordan. PLO etablerte seg i Jordan, og prøvde å styrte det, altså kong Hussein der. Kong Hussein tilbød Arafat plass i regjeringen, Arafat sa nei, drev terror og prøvde å styrte kongehuset, og i 1971 så ble de massakrert av jordanske sikkerhetsstyrker, kom på grensen til Israel, tagg og ba om å få komme over, det fikk de ikke, så de gikk inn i det svakeste landet i regionen, nemlig det kristne landet Libanon, som frem til da hadde vært Midtøstens Paris. Fra 71 til 82 så voldtok de Sør-Libanon, og når Israel gikk inn i Sør-Libanon i 1982, så ble de tatt imot som frigjørere med blomster og tårer og glede og sang. Da ble til slutt PLO tvunget ut av Libanon til Tunis. I kjølvannet av dette så vokste Hezbollah frem, finansiert av Iran, shia-muslimsk organisasjon i Sør-Libanon, som har i praksis satt
Libanons sentralregjering ut av kraft i Sør-Libanon. Den libanesiske hæren har ikke kontroll på sør-libanesisk territorium. Den libanesiske regjering har ikke kontroll på det sør-libanesiske territorium. Med andre ord, den shia-muslimske terrororganisasjonen Hezbollah har tatt makten ifra en balansert regjering mellom kristne og muslimer i Libanon. Og Hezbollah terroriserer kristne og skyter mot Israel ifra kristne landsbyer. Og så kjenner vi jo til Gro Harlem Brundtland og hennes visdom, hentet terroristene fra Tunis tilbake og satt i Ramallah. Så den historien må folk vite. Det er ikke slik at Israel, territoriet Israel er Palestina. Det er historisk helt grunnløst. Så det pågår ikke et folkemord, og det pågår ikke en okkupasjon, for å si det. Og så vil jeg si noe til Jonas Gahr Støre. I Frankrike nå så er det 5 års fengsel for å støtte Hamas og Islamic Jihad. Det burde Norge innføre. I Tyskland og Frankrike er det nå forbudt med pro-palestinske demonstrasjoner, fordi de tillater ikke fascismen som infiltrerer disse demonstrasjonene, og de er så tydelige at disse demonstrasjonene er i praksis pro-Hamas demonstrasjoner. Det er free, Palestine shall be free from the river to the sea. Så hvis folk lurer på hva hadde jeg gjort på 30-tallet da nazismen vokste frem, så er det det du gjør nå. Det er det du gjør nå du ville gjort på 30-tallet når fascismen vokser frem. Og jeg har fått henvendelse fra norske barn som opplever truende henvendelser fra, altså vi snakker 8, 9, 10, 11, 12-åringer som nå får truende spørsmål om de og familien deres støtter Israel. Dette kan vi ikke leve med. Dette må Palestina-komiteen ta ansvar for. Og nye landsmenn som fremmer denne fascismen har rett og slett ingenting i Norge å gjøre. Og så til det siste du spurte om dette kan bli en storkrig. Det tror jeg kommer litt an på agendaen til de store spillerne bak. Men jeg tror ikke de arabiske landene er interessert i noe annet enn at Israel fjerner Hamas. Jeg tror faktisk at den palestinske selvstyremyndighet, selv om de vil si noe annet, så vet vi hva som skjedde i 2007. Så de vil absolutt være glad for at Hamas blir borte. Så jeg tror at jeg tror ikke nødvendigvis denne krigen blir noen stor krig. Det kommer litt an på Iran, og jeg tror det henger sammen litt grann med utviklingen i krigen i Ukraina. Men det er jo en helt egen podcast å analysere det. Men nå er det krefter i USA som sier at vi har fått nok av Iran. Iran kan ikke lenger få lov til å holde på som de gjør, og det tror jeg er den store, det er eskalasjonsfaren her. Men jeg tror Hezbollah kvier seg. Hilde Henriksen Våge hadde en veldig farlig og arrogant og feilaktig uttalelse i NRK. Hun sa at Israel er redd for Hezbollah. Det er nok kanskje heller en ønskedrøm til Hilde Henriksen Våge, for Israel er ikke redd for Hezbollah, men kanskje de er nødt til å fornye Hezbollahs frykt for Israel. For det man skal huske på, det er at Israel har våpenmakt nok til å virkelig legge dette dødt, men de gjør det ikke nettopp fordi de holder sivile liv så høyt. Og hvis man går tilbake til for eksempel terrorsituasjonen da Islamic Jihad hadde befestet seg i Jenin, jeg anbefaler alle å gå inn på Amazon og kjøpe boken som heter A Psalm in Jenin. Da visste Israel hvor disse Islamic Jihad-gutta var. De kunne gjort det som USA og
Russland og Kina og alle andre ville gjort, og tatt det med større kanoner, litt fra luften og artilleri. Men de gikk fra gate til gate for å spare sivile liv i Jenin. Og Israel mistet 23 soldater fordi de valgte å offre, sette egne soldater i stor risiko i den hensikt å prøve å spare flest mulig sivile liv i byen Jenin. Det er historisk fakta, og det tror jeg folk skal legge seg på minnet i denne situasjonen. Og jeg skulle gjerne se alle de som nå fyker og går i tog mot Israel og de facto støtte til Hamas. Hvor er de? Hvor var disse togene når IS herjet med jesidiene? Hvor var disse menneskene når de kristne ble slaktet av IS? Hvor er disse menneskene når Tyrkia massakrerer kurdere? Det ser ut som at det finnes et fascistisk, antisemittisk miljø som mener at det er kun Israel som ikke har lov til å forsvare seg i denne verden. Og det kan vi simpelthen ikke akseptere. Vi kan ikke tie stille, for da har vi tapt vår frihet i Vesten. Og det kanskje mange ikke har fått med seg er at det også har foregått et enormt overgrep mot befolkningen i Darfur de siste dagene fra islamister. Og det er rystende bilder som kommer ut derfra, men vi hører ikke noe om det, vi ser ikke noe om det, vi hører ikke noen kommittéer på venstresiden rope ut om dette her. Det er veldig selektive, denne venstresiden, det må jeg si. Det er skuffende, rett og slett, og det forteller meg bare at engasjementet deres for det de står og sier er bullshit, for å si det rett ut. Og jeg har mistet helt troen på alt de kommer med i det siste. Og igjen, man er veldig selektivt i hva man står for, ønsker å stå for, og hvilke verdier man har. Yes, Erik. La meg få anbefale boken til Torkel Brekke om antisemitismen på venstresiden. Den er det kanskje tid på å kjøpe og plukke frem, for det er det vi ser, det vi ser åpenbares for oss nå. Ja. Og akkurat i dette momentet her sånn, så passer det å gå inn på dagens andre tema. Erna og mannen hennes, de har jo da vært gift i veldig mange år, og Erna har jo hatt en del betydningsfulle stillinger i Norge, som alle vet. Og det viser jo seg at mannen til Erna har vært ekstremt dyktig på aksjemarkedet. Han har truffet bedre enn de fleste andre aksjeanalytikere vi kjenner til i Norge. Men det skyldes så klart ikke innsideinformasjon. Det har Økokrim slått fast. Det viser seg også det at en stakkar analytiker som tjente seg 40 000 kroner fordi han hadde overhørt en samtale, nettopp har blitt dømt til 6 måneders fengsel. Men så klart det viser seg at man ikke er inhabil så lenge man er en vellykket politiker i Norge, som også foregår i en del andre land. Og i dette her, forlengelsen av dette her, så har Stortinget hatt høringer i dag. Jeg har fått med meg bittelitt av Erna, første og andre, og bittelitt av Støre. Ikke noe nytt, bare masse bortforklaringer. Men Ole Jakob, hva var dine tanker rundt hele denne saken? Ja, altså, utgangspunktet er at dette ikke er første gang de siste årene nå at det skjer noe på politikerfronten. Vi har jo politikere som engang ikke vet hvor de bor hen, hvis man husker disse sakene. Ja. Så, og når de da først finner ut gjennom en gransking at de bor et annet sted enn det de trodde bor, der de trodde de bor, så beklager de seg da til Stortingets kontor og sier at vi er blitt feilinformert. Dette skal være vår fremste representanter for folket. I USA så begynner konstitusjonen med We the People, og det betyr rett ut at makten ligger hos folket. Hverken hos kongen eller for oss da Stortinget. Det er folket selv som bestemmer dette, og utgangspunktet er at disse menneskene skal tjene innbyggerne. Når de da ikke gjør det, men tjener seg selv på
alle mulige måter. De har goder som fra før, som de kan innvilke seg selv. De setter blant annet sin egen lønn, og den ikke liten. Masse andre frynsegoder som vanlige arbeidere og funksjonærer ikke får. Så utgangspunktet er at de skal være særdeles forsiktige med både habilitet og med hva de uttaler seg om når det gjelder fremgangsmåten de har gått. Her er det bare en høy abortforklaringer og viser ansvarsforskrivelse og så videre. Dette store var jo når Stoltenberg selv gikk ut og sa «Jeg tar ansvar, jeg blir sittende». Og den er blitt sittende igjen som en stor sak i de årene siden han var statsminister. Jeg synes man skal være litt mer åpen og si at tar man ansvar, så betyr det at man faktisk tar ansvar. Det lærte jeg i hvert fall i forsvaret, og da må man gå. Men det er tydeligvis at her får man gjerne et opprykk. Ikke sant? Og ja. Erik, et annet spørsmål, jeg satt og hørte disse her, så sier de det at alle statsråder og rådgivere blir ikke sikkerhetsklarert. Og det, vet du hva, jeg reagerte så mye at jeg må spørre deg, fordi du er en del lignende på Stortinget og møter disse menneskene. Altså her sitter folk og får vite om hemmelige operasjoner, og jeg har aldri vært sikkerhetsklarert på noe som helst måte, mens hvis en stakkar skal inn i militæret i Norge og kanskje sitte på med radioen på en øvelse, så må han sikkerhetsklareres hemmelig. Altså, er dette virkeligheten? Altså, er dette i demokratiets interesse? Da vil jeg henvise til murens fall i 1990 og Stasi-arkivene som ble åpnet, hvor det er kjent at det er norske navn i Stasi-arkivet som tjente Sovjetunionen under den kalde krigen. Og Salige Berge Furre i SV klarte jo å få stanset granskingen av dette. Vi fikk aldri frem hvilke navn som var i det arkivet. Og det viser jo litt at vi har en del å gjøre, og vi har en ryddejobb å gjøre i vårt hjemlige demokrati. Det er klart at tilbake til det som skjer i dag, hvis jeg har fått dette rett, så var sjefen for Økokrim statssekretær til Huitfeldt og ble utnevnt av Erna Solberg. Stemmer det? For det første så lurer jeg på, finnes det ikke gode kandidater til å være sjef for Økokrim utenfor det politiske miljøet? Det er jo ikke akseptabelt at alle de store, hva skal vi si, nødhjelpsindustrien og alle de store støttefunksjonene i samfunnsstrukturen vår befolkes av den samme lille elite. Og når vi vet at det er flere næringslivsledere som har fått ganske tunge straffer på tilsynelatende mindre, altså i en veldig streng innsidehandellovgivning, så ser jeg jo bare at Eva Joly sier i dag at det er jo en skandale at Økokrim ikke engang etterforsker om det var innsidehandel på ektemannen til statsministeren eller til utenriksministeren for den del. Og når du har altså statsråder som har utnevnt sine venner i beste stillinger, og den ene statsråden må gå, men den andre nestleder i Arbeiderpartiet, og statsministeren prøver å forklare oss dødelige hvor stor forskjell det er på disse sakene. Jeg klarer i hvert fall ikke fatte den store forskjellen. Så er det klart at du begynner å se konturene av det vi liksom litt har omtalt som en elite som lever i sin egen verden. Det er faktisk sant. De lever faktisk i sin egen verden. Og det er klart at når i denne granskingskomiteen på Stortinget sitter en tidligere statsråd som måtte gå fordi han ga penger til sine egne venner, så er jo på en måte sammensuriet komplett.
Og så har de nå strammet inn slik at ved neste stortingsvalg så kan du ikke hverken krysse eller stryke på stortingslisten. Det betyr at det samme lille miljøet presenterer for velgerne et fait accompli. Du velger på dette partiet eller ikke. For der er folk, kanskje alle partier som... Jeg skulle gladelig gitt en stemme til Jan Bøhler hvis jeg stemte i Oslo. Som en slenger. Det finnes gode og dårlige folk i alle partier, og det finnes mennesker vi har ulike vurderinger på hvor mye tillit vi har til. Og det er klart det er et helt grunnleggende problem at stortingspolitikerne har fjernet muligheten som velgerne har til å stryke og krysse på stortingslisten. Og ikke minst når vi ser så mye sur og det alvorlige er at vi opplever virkelig at det gjelder ulike regler for Jørgen Hattemaker og Kong Salomo. Og det er ødeleggende for partiet. Vi har akkurat EØS-skandal bak oss, hvor det sitter altså folk i fengsel og får dyre bøter for den minste NAV-feil, som de kanskje til og med ikke er skyldig selv engang. Og så sitter vi nå og ser... at man klarer, etter mine begreper, så klarer man ikke å rydde opp på en betryggende måte, og så har man i tillegg fjernet muligheten for velgerne til å krysse og stryke på enkeltpolitikere. Og da er vi tilbake til det at det velgerne faktisk egentlig har, de har kun muligheten til å stemme på nye partier hvis du ønsker et skifte i politikken. For de som sitter på de stortingslistene som er bestemt nå, deres fremste egenskap er å sitte stille i båten og være populær i eget parti. Og da tror jeg det hemmer en intellektuell utvikling og debatt i partiet, som til slutt da rammer selve politikken. Og vi sitter altså i et land med olje og gass og vannkraft opp etter øra. Vi har akkurat snakket mye om Israel, vi sitter med melk og honning så det flyter etter, og likevel så har vi den svakeste kronekursen i min tid. Vi har konkurser, vi har namsmannen, vi har inflasjon, vi har renteøkning. Altså hvordan klarer man å vanstyre et land med et så godt utgangspunkt? Det er fordi man sverger til feile visjoner og målsetninger som partiene står samlet om. Og skal velgerne få ny kurs for landet da, så må man stemme på et parti utenfor strukturen, som er i ferd med å komme inn i strukturen. Og da går min stemme til konservativt. Ja, og litt av det jeg også fikk med meg under høringen var det at når du ansettes, så intervjues du, og så får du et skjema du tar med deg hjem, som du kan krysse av eller skrive om det er noe belastende du har med deg i bagasjen og så videre. Altså vetting, som han fra Venstre kalte det. Og de kunne lese det opp for hverandre, eller man kunne levere inn arket. Veldig betryggende med tanke på hva som har skjedd i ettertid. Men Ole Jakob, du sitter jo i et bystyre som det av og til er store skriverier om rundt omkring i hele landet. Og det foregår mye rart i politikken også lokalt. Ja, hvis vi tar det temaet vi er inne på nå, dette med habilitet, så er jo det oppe faktisk i hvert bystyre. For å ta det, mitt utgangspunkt er jo at den sitter litt i glasshus selv, men når saker kommer opp som direkte involverer meg eller de virksomhetene jeg holder på med, så er det klart at man melder fram sin inhabilitet i den saken. Det som overrasker meg da, er jo det at man gjerne blir erklært habil, selv om man har eierinteresser av dette her, av et mer eller mindre samlet bystyre. Og det henger litt sammen med at veldig mange politikere har verv rundt omkring i styre og stell, også i kommunale virksomheter. Men utgangspunktet er, og jeg tror det er veldig viktig, nå som vi nevner oss tampen der, det med at vi må ikke glemme hvorfor vi som politikere sitter her. Det er altså, ikke glem grunnloven og ikke glem det norske folk. Vi skal i prinsippet være de mest ydmyke, ærligste, og vi bør være de mest uredde i det vi står fram. Men vi må ha integritet i alt vi holder på med, og så ikke vi kan
belastes for noe som helst av den virksomheten vi foregår på vegne av folket vi skal tjene og velge om vi er satt og hjelpe. Men jeg tror det, Tom, at det som er faren når man har laget et system hvor man egentlig ikke har konkurranse, fordi alle i Norge vet at stort sett så pendler vi mellom en statsminister, mellom AP og Høyre med sitt respektive haleheng. Og da tar man makten for gitt. Da får du faktisk en adelende elite som tror at denne makten nærmest er deres rettighet. Fordi at velgerne har egentlig ikke noe innflytelse på noen ting i Høyre, annet enn å stemme på Høyre slik de nå har gjort det. Så jeg tror at vi trenger en revisjon av systemet vårt, og jeg tror den første, jeg vil anbefale dagens storting, det første de bør gjøre, det er at i valget i 2025, så kan velgerne stryke og kumulere stortingslistene akkurat som i kommunevalgene. Det er det første de bør gjøre. Og så er det jo sånn at du må jo legge til grunn at de menneskene som sitter som folkevalgte ikke trenger et skjema for å skjønne at når du bor med kone og barn og enebolig i Oslo, så oppgir du gutterommet i Distrikts-Norge som hjemstedsadressen din. Du må jo skjønne at uten et eget skjema eller samtale med statsministeren din, at kanskje du har en veldig, kanskje du tilfeldigvis har en meget kvalifisert person til å fylle en stilling, men det er din beste venn, ja, da trer du til side og lar noen andre bestemme at den personen eventuelt skal få den jobben. Det er jo ikke verre enn det. Og de tingene som nå har skapt mistillit rundt politikerne, det er liksom ikke rocket science. Det er noe folk på det nivået nærmest burde skjønne intuitivt. Det er i hvert fall noe vanlige folk blir straffet for på langt lavere nivå. Og det er klart når du sitter som statsråd og deler ut penger til kompisene dine i ungdomspartiet ditt som statsråd, uten å på en måte kvalitetssikre på noen som helst måte så du ender om måtte gå av, så er det klart at hvis du på det nivået må begynne å prate med statsministeren din for å skjønne at det er feil, da er det kanskje en grunn til at velgerne trenger å få lov til å stryke og kumulere fritt på de listene. Og det lar vi være siste ord i dagens sending. Hjertelig velkommen til neste sending som kommer om ikke så alt for lenge. Tusen hjertelig takk til Ole Jakob og Erik Selle, og på gjensyn alle sammen.